siste 10 årene kommer til å gå over I historien som gulladeren I Oppegård. Hvorfor det? Idrettsutøvere fra Oppegård tar massevis av edelmedaljer, både nasjonalt og internasjonalt. Jeg husker at bryterne var gode. Jon Rønningen tok både 2 OL-gull og VM-gull. Ikke glem jentene. Ine bare har 2 VM-gull og nesten 20 NM-gull. Hun speeda med vant I oss en del. Trine Attestad vant flere VM-gull og Golden League pluss pluss. Petter Andersen tok EM-gull på skøyter 500 meter I 2001. Lars-Erik Eriksen tok både gull, sølv og bronse under ski-VM I 82. Ikke glem handicap-gruppa. Therese Torp og de andre har også sanket edelt metall. Blant annet I Special Olympics. Ja, så minner om at tomballgutta var I Norgeseliten. Hva med oss? Ja, hva med oss? Ingen vinner så mye som killjentene. Ja, eller hotlegs, som de kalte gamle dager. Hotlegs? Kult navn! Hvem fant på det? Fra 1990 til 2010 hadde vi egen lokalradio og lokal-TV som nærmeste nabo til stadion. Kreativ Radio og Oppegård lokal-TV holdt til I kjelleren på Landbrukssenteret. Tom Bakke og Knut Brattvoll jobbet begge steder og brukte mye av sin fritid på å følge opp jentene. Jeg tror det var de som kom opp på navnet. Kan tolkes på flere måter. Egentlig et stilig navn. Hvorfor brukes ikke dette navnet lenger? Ja, hvorfor ikke det? Knut døde dessverre for noen år tilbake. Men da hadde han levd, kunne han fortalt oss mye om dette. Ja, så lokal-TV og lokalradio borte nå. Hæ? Vent litt nå. Har vi hatt spillere som tok internasjonale medaljer? Sola Gullbrandsen og Trine Rønning har både OL-gull og VM-gull med landslaget. Og vi I Kiel vant serien både 2002, 2005 og 2006. Ikke glem cupfinalen 2007. Vi vant der også. Men vi tappte vår første cupfinale mot Medkila I 2003.